Hei, og velkommen til webinar hos Geodata. Vi skal prate om geoeiendom. Det er en ny webapp som vi lanserer nå. Vi kommer til å bruke i underkant av en halvtime. Jeg heter Erlend Roheim. Jeg er produktsjef i Geodata på produktavdelingen. Vi driver primært med å skape verdi for norske brukere med Esri-teknologi og norske datakilder og standarder. Geoeiendom er en applikasjon som bringer sammen matrikkel og grunnbok. Vi tenker oss at den applikasjonen vil være nyttig og uunnværlig for aktører som driver med eiendomsforvaltning, som forvalter større infrastruktur, som agerer mot eiendom investeringsmessig. Forvaltningen, det er arealbasert lovverk, er grunnlaget for oppgavene, og for juridisk arbeid mot eiendommer. Primære datakilder er som nevnt matrikkel og grunnbok. I tillegg så ligger jo en del historisk informasjon i digitalarkivet. Det er også noe vi har sett på, og som vi har integrert datafangsten i systemet vårt mot. Når det gjelder de offisielle databasene og datakildene som vi tar opp her, så er det viktig å si litt om forskjellen på matrikkel og grunnbok. I henhold til Kartverket sin definisjon, så er jo matrikkelen Norges offisielle register over eiendom, bygninger og adresser. Kort og godt, med litt tilleggsdata. Og så har vi grunnboka på den andre siden, som er et eldre system, men som da er et offentlig register over tinglyste rettigheter og heftelser i fast eiendom og borettsandeler. Ved tinglysing så får en da rettsvern etter prinsippet om først i tid best i rett, og av historiske og i ganske stort omfang tekniske årsaker så er dette her fortsatt to ulike registre, men begge forvaltes og eies av det offentlige Norge. Og det har vært en veldig viktig rammebetingelse både for å utvikle systemer som skaper verdi for brukere mot disse her to datakildene, og også for effektiv omsetning og effektive transaksjoner i eiendom generelt i Norge. Nå skal vi se litt nærmere på produktet og se hvordan det ser ut, så da tar jeg opp produktet GeoEiendom i browseren min. Det som er verdt å si om bruker og tilgang til data i systemet er jo at vi må differensiere på ulike brukertyper, både når det gjelder matrikkeltilgang og når det gjelder grunnbokstilgang. Det følger jo lov og forskrift at ikke alle skal få se eller gjøre alt. I tillegg så er jo det med bestilling av dokumenter fra grunnboka en prissatt operasjon da. Så vi har differensiert i ulike brukere, både mot grunnbok og matrikkel, slik at den enkelte institusjon som bruker systemet vårt skal kunne tilpasse oppsettet til de ulike sine lovlige tilganger. Vi kan starte med å se litt på grensesnittet. Vi har et søkevindu. Jeg skal komme litt tilbake til hvilke søk vi har og støtter. Vi har mulighet for å veksle bakgrunnskart. Vi har satt opp de mest brukte hos Geodata, og flere er på vei inn. Vi har mulighet for å skru av og på operative lag og bakgrunnskart. Vi har også en mulighet for å operere på lag sånn rent gjennomskinlighetsmessig, sånn at vi kan utøve forskjellige kartografiske operasjoner på kartet vårt. Så har vi tegnforklaring som vi kan ta opp. Det er jo massevis av matrikkelinformasjon som er differensiert litt her, og blant annet grensepunkter da, som har blitt gitt en symbologi. Videre så har vi muligheten for å måle avstand og tegne i kartet. Og noe mer er det da ikke sånn på knappebasis. Vi holder grensesnittet så minimalistisk som mulig. Og det kjennetegner jo et moderne websystem. Hvis vi klikker i kartet, så kan vi da få opp informasjon om det vi klikker på fra matrikkel. Vi kan også velge det vi klikker på, sånn at vi kan gå videre i en egenskapsbrowser, som da viser stort sett alt du kan tenke deg av matrikkelinformasjon om
det objektet, i dette tilfellet en eiendom. Bygg og adresser er jo også tilgjengeliggjort her. Vi ser at hvis vi klikker på en adresse her som sikkert overlapper også et bygg, så har vi muligheten for å scrolle oss mellom objekter, og da også velge hvert enkelt av de objektene. Så når vi da ser på søket, så er det et veldig generelt søk. Jeg skal starte med å taste inn et veinavn, så skal vi se hva vi får. Vi ser at vi får treff på det veinavnet som jeg har tastet inn, opp til flere treff, og vi kan velge forekomsten og zoome i kartet. Ikke bare adresser og veinavn er tilgjengelige her. Vi kan jo se om det er noen institusjonelle eiere som starter på Mygg. Det viser seg at det er det. Vi har en eiendom som da er eid av en aktør som har et navn på Mygg. Og vi kan vise den aktuelle eiendommen i kartet. Når vi velger eiendommen, så zoomer vi til rett plass. Da har vi sett søk på eier som da også inkluderer institusjonelle eiere eller juridiske personer. Når det gjelder andre muligheter, så har vi jo rimeligvis muligheten for å søke på matrikkelnummeret. Det vi ser her, det er at når vi tar opp en stor landbrukseiendom som består av flere teiger, så zoomes det til utstrekningen av hele eiendommen, sånn at vi i utgangspunktet får full oversikt. Så kan vi da gå inn for eksempel på teiglista i etterkant, og så kan vi da velge det vi kanskje har mest tro på at gir oss den informasjonen vi er ute etter. Her zoomer vi til hovedteigen, som da normalt inneholder et brukssenter. Når vi først har oppe full oversikt over en sånn stor eiendom, så kan vi se på enda en mulighet som vi har i søk. Og det er jo da å kopiere et bygningsnummer, og så søke på det. Da ser vi at vi får opp en landbruksbygning her som er registrert i matrikkelen, og den kan vi da gå videre med og se på den informasjonen som måtte være inn. Registrert på den landbruksbygningen da, i matrikkelen. Med bygningsstatushistorikk og etasjer der det finnes. Og i fall det dreier seg om boligbygg, så er det jo mye mer da, med utvidelse mot bruksenheter og alle de opplysningene som da ligger på et vanlig boligbygg. Så kan vi se på litt andre aspekter ved matrikkelinformasjon som vi også har gitt tilgang til. Noen eiendommer har jo ganske mye informasjon knyttet til seg. Her ser vi en eiendom sentralt i Skedsmo kommune som har massevis av informasjon om grunnforurensning, samt om kulturminner på eiendommen. Det er ikke så rart, for det dreier seg om gamle Kjeller flyplass, som jo rimeligvis er et tradisjonsrikt og ganske komplekst anlegg med mye historikk. Så her ser vi da informasjon om de ulike forurensningsregistreringene og de vedtakene som er gjort, som da juridisk sett definerer dette her som grunnforurensning som myndighetene er nødt til å forholde seg til, som vi da har tilrettelagt. Når det gjelder kulturminner, så finnes det ett av det på eiendommen. Det er et forsvarsanlegg, og vi ser at vi har tilrettelagt temadata om det forsvarsanlegget her på egenskapsnivå. Nå skal vi se litt mer på samfunksjonen mellom matrikkel og grunnbok. Her har vi en eiendom i Kongsvinger, Brandval. Det er et feste. Det er fradelt for veldig mange år siden, så da skal vi se litt på den informasjonen som ligger på det.
Vi ser her at vi fra grunnboksrubrikken kan gå videre ved hjelp av en del ulike alternativ. Et av de alternativene som ligger her, som er interessant i fall vi er interessert i gamle tinglyste skylddelingsforretninger og skjøter og den type ting, det er gammel grunnbok. Den ble dagboksmessig registrert fram til ca. 1990-91. Og der finner vi listeført ganske mange av de opplysningene som vi da savner når vi ser på tinglyste dokumenter direkte. Hvis vi ser på toppen av lista her, så er det et par notater. Grunnseddel står her øverst, og det står også skjøte. De to her, de ligger da i digitalarkivet, og de er referert ved hjelp av en referansenøkkel som er kulepennført her ytterst på siden. Vi ser også at det er et årstall her, og det skal vi nå bruke til å søke etter den informasjonen her i digitalarkivet. Hvis vi nå går inn her i søkevinduet, så ser vi at vi allerede har gjort en del tilrettelegging. Vi har blant annet sagt at dagens Kongsvinger kommune, den tilsvarer fire ulike 1947-indelingskommuner. Det er et oppsett som vi har studert oss fram til ved hjelp av historiske kilder. Og det er lagt inn her fordi i 1947-8-ish så var kommunestrukturen på det mest finindelte. Og det er der vi da treffer flest administrative enheter fra fortiden når vi da tar utgangspunkt i dagens situasjon. Hvis vi nå taster inn årstall for disse her grunnboksnotasjonene, så kan vi søke. Og da ser vi at vi får opp en del informasjon. Jeg så jo nøkkelen A21 i gammel grunnbok. Jeg vet at eiendommen befinner seg i Brandval, og derfor så er det da naturlig å gå inn her under overskrift pantebøker, A-pantebøker, Brandval, A16 til A21. Hvis vi nå ser på innholdet, så kan vi gå ned til mai 1948, hvor vi kjenner igjen en dato. Og så kommer vi da helt på slutten av den panteboka. Og da ved hjelp av informasjon som jeg har fra før, så kan jeg bla meg fram til det aktuelle panteboksbladet. Her ser vi den første notasjonen som vi så, det var en grunnseddel, og vi kjenner igjen navn på opprinnelig eier, og da etter hvert fester. Vi skal nå se på litt andre muligheter enn å gå ned i gamle dokumenter. Vi skal se på å ta ut en rapport over dagens registrerte data i henholdsvis matrikkel og grunnbok. Vi har et valg her som heter matrikkelrapport. Den er satt sammen sånn at den vil hente opp de viktigste dataene fra matrikkelen på den aktuelle matrikkelenheten som vi har oppe. Ja, i tilfellet her så ser vi at vi har nøkkeldata om matrikkeltilstanden, altså matrikkelrapport for den aktuelle festegrunnen, med en del administrativt registrert informasjon som er mer metadataaktig, som oppsummerer det det offentlige på en måte vet og har registrert om den. Vi ser tinglyste eierforhold, vi ser at det har vært en del forretninger, opp gjennom tidene av ulik art etter ulikt lovverk. Vi ser at den har én teig med et beregnet areal, samt hvilke bygninger som står på eiendommen og en del detaljer rundt de bygningene. Videre så har vi da informasjon om den faktiske adressen. Dette er vanlig dokumentasjon i forbindelse med omsetning av eiendom, og også interessant å ta ut i fall rapport er det formatet du foretrekker, framfor aktivt datasøk i et kartsystem, da.
En annen mye brukt sak er jo grunnboksrapporten. På samme måte så har vi da forsøkt å rendyrke ting som stammer fra grunnboka. Nå tar jeg en eiendom hvor det er ganske lite registrert, og det er med hensikt, fordi den grunnboksregistrerte informasjonen er jo fort vekk konfidensiell, så den skal jo da ikke vises mer enn høyst nødvendig. Men vi ser her at vi har et oppsett av grunnbok som er relativt standardisert, og som er utgangspunkt for da å bestille en bekreftet rapport fra Kartverket ved behov. Da skal vi gå litt tilbake til de overordnede tingene rundt systemet og se litt på den tekniske plattformen. Vi har en matrikkelkopi i skya som vi anvender som grunnlag for produktet Geo Eiendom. Den hviler på en Esri geodatabase som går på PostgreSQL i Amazon Cloud. Og det er Amazon-teknologien som muliggjør den effektiviteten og den oppdatertheten som vi kan tilby basert på vår matrikkelkopi i skya. Matrikkelkopien er et helt nytt produkt fra oss. Det har vi hatt før også, men det er en helt ny versjon, ny teknologi av den, som er mye mer driftssikker og stabil enn noe vi har hatt før, med tanke på å høste fra tjenester med behov for ekstrem oppdaterthet. Så har vi et samarbeid med Ambita, som gjør at vi bruker grunnboks-API til Ambita til å innhente grunnboksinformasjon. Så det er jo de termene som gjelder for parter av Ambita, som vil gjelde for de som bruker systemet vårt. Vi har lagt et API mellom matrikkelkopien vår og vårt eget system Geo Eiendom, som vi nå har vist. Men det API-et er også et utgangspunkt for å integrere matrikkelinformasjonen i egne applikasjoner. Vi kan tenke oss spisse applikasjoner, vi kan tenke oss småtjenester som gir lokasjonssvar. Vi kan tenke oss massevis av kreative aggregeringer av matrikkelinformasjonen som man kan bruke i sin egen webapplikasjon ved hjelp av vårt API. Og det er finkornet. Det forholder seg til det fineste nivået i matrikkelen. Og derfor så er det lett å tilpasse det til andre systemer på grunn av at den kjenner igjen termer fra matrikkelen. Og det er et API som vi kontrollerer 100% ved hjelp av egne stedlige ansatte, og som derfor kan tilpasses ved behov og utvides ved behov. Så det er en veldig interessant sak tilknyttet applikasjonen Geo Eiendom for de som har et omfattende og allsidig behov for matrikkelinformasjon. Vi har som sagt ulike tilgangsnivåer. Det følger lovverket, og det følger de forpliktelsene vi har som betrodd partner av Kartverket når det gjelder anvendelsen av matrikkelinformasjonen, tilsvarende for grunnbok. Og som matrikkelbruker så kan du få all personinformasjon. Du kan få personinformasjon med redusert omfang av fødselsnummeret. Og du kan få en bruker som da ikke har tilgang til personinformasjon i det hele tatt. Samme med grunnbok. Du kan godt ha all grunnboksinformasjon tilgjengelig når du er autorisert for det. Du kan ha all informasjon, men ikke bestillingsadgang, og du kan også ha en bruker som ikke har tilgang til grunnbok, og det er jo praktisk for organisasjoner som vil begrense hvem som kan bestille informasjon fra grunnboka, noe som da som kjent koster noen kroner. Hvis du har lyst til å få mer informasjon om Geo Eiendom, så har du en kundeansvarlig her hos Geodata som kan ta deg gjennom den reisa, og i produktapparatet så er det undertegnet Erlend Roheim, e-postadresse som synes her, som steller med produktet til daglig, og som også håndterer dette her med ønsker om forbedringer og endringer og spørsmål rundt produktet.
Da vil jeg takke for meg og si tusen takk for at du har tilbrakt den tida sammen med oss for å sette deg inn i hvilke muligheter som produktet Geo Eiendom kan tilby deg.